Så i oppgave 6.5b så har vi oppgitt informasjon rundt oppgave i, dobbelt i og trippelt i, rundt noen av ledda i følga. Og oppgave er, vi skal finne A3 og A7 når følga geometrisk. Og den siste biten her er jo svært viktig, siden... siden vi da egentlig vet hvordan følga ser ut. La oss nå se på oppgave I. Vi har at A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 og så videre. Så det vi vet er at den her er 7, og vi vet at den her er 13. Og så vet vi at den er geometrisk. Som betyr at K, som er da lik AN pluss 1 delt på AN, er konstant. Ok, så vi har jo oppgitt AN, så vi har at... A1 er 7. Det er jo den ene av de to parametrene, så vi må finne K. Ok. Så for å finne K, så må vi bruke dette kravet her for å bestemme K. Og husk at A i fjerde er generelt gitt ved K i tredje gange A1. Ikke sant? Dette er da det n-te uttrykket som vi snakket om tidligere. Og det k-te uttrykket, da har vi k oppe i det tredje, så vi har ganget k tre ganger for å finne den. Og denne vet vi er 13. Så vi da setter inn for A1 nå da. Så her har vi en ligning som vi kan bestemme. Og her kan vi da sette inn for A1. Da A1 er 7, da blir det 7K i tredje er lik 13. Deler på 7, så får vi K i tredje er lik 13 delt på 7. Og så tar vi... tredje kvadratrota da. K er da lik tredje kvadratrot av 13 sjudeler. Så da har vi funnet K, og vi har funnet A1. Da kjenner vi... alle ledda. Så for å finne A3 nå da, som vi spør om, det er den, og så A7 spør vi om den. Så skal vi da bruke den generelle formelen, nemlig A3 er lik K i A1 gange A1. A1 er fremdeles 7, og så setter vi da K i A1, så det blir da tredje kvadratrot av 13 sjudel, opphøyd i A-en. Og husk at det er det samme som, husk at kvadratrot av tredje kvadratrot er det samme som en tredjedel, så dette her er 7, 13 sjudel, en tredjedel ganger 2, som er 2 tredjedeler. Og dette her blir 7 tredje kvadratrot av 13 sjudel opphøyd i A-en. Det skal ikke stå oppe i det tredje der, men her skal det stå 3 der nede, for det er det leddet vi skal finne. Det sjuende leddet, altså A7, da er det K i sjette da, gange A1, som er da lik 7, tredje kvadratrota av 13 sjudel, opphøyd i sjette, som er det samme da, nemlig 7, tredje kvadratrot av 13 sjudel, opphøyd i sjette. Så der har vi de to ledda der.